Har leit på hele livet etter et svar. Men ved moren sa jeg bare er et lite barn. Se på meg, jeg skjelver i mine knær. Kan ikke føle meg selv når jeg bær. Jeg røyker hasj og spiser opp noe. Jeg stikker meg med heroin og finner et jævla symbol. Symbol på frihet. Jeg lengter etter frihet. Oh yeah. Se på meg. Oh. Jeg er skyggen av deg.